President, å forsvare landet er statens viktigste oppgave. Og derfor er det bra at den løses av denne regjeringen. Til inngangen til denne perioden er det verdt å løfte blikket litt for forsvarspolitikken. I årets statsbudsjett er forsvarssektoren en av to vinnere sammen med samferdsel når det gjelder økning i budsjettet. At forsvaret er en vinner i denne regjeringens statsbudsjett er heller ikke noe nytt. I hvert budsjett denne regjeringen har lagt frem, har Forsvaret fått tilført sårt tiltrengte midler, både til drift og vedlikehold og til nødvendige investeringer. President, når Høyre overtok Forsvarsdepartementet, sto det dårligere til enn det vi trodde med Forsvaret. Daværende forsvarsminister Eriksen Søreide gjorde det et viktig mål å åpne opp forsvarsdebatten, og gjøre det kjent for folk så langt vi kunne, hva slags tilstand Forsvaret faktisk var i. Etter mange års underfinansiering av Forsvaret har vi nå snudd nedbyggingen og startet gjenoppbyggingen. Med langtidsplanen for Forsvaret setter vi våre styrker i stand til å møte moderne trusselbildet med nytt fungerende utstyr og flere timer til øving og trening. Når vi ser at trenden i Forsvaret snur, beredskapslagret fylles opp, det øves og trenes mer, nytt utstyr og kapasitet anskaffes, og forsvarssjefen løfter selv fram at han ser grunn til optimisme, ord vi ikke har hørt på en lang stund. President, i dag behandler vi landforsvaret, og det er tydelig for meg at den jobben som nå er gjort var viktig og riktig. Vi ser nå at det var helt rett til regjeringen å lage en egen utredning for landmakten, spesielt når vi vet at teknologien utvikler seg i et rivende tempo. Strid i dag handler mye om teknologi, og derfor er det så viktig at du bruker tid på å kjøpe det rette utstyret for fremtiden. Vi har skilt alt for mange eksempler på anskaffelser som ikke har holdt seg over tid. Vi vet samtidig at det trusselbildet vi står overfor også forandrer seg voldsomt i et voldsomt tempo. Skal vi klare å matche de truslene kongeriket kan stå overfor, må vi ha oppdaterte analyser og planverk som ligger til grunn, og det har vi nå. Nettopp derfor opprettes nå Finnmark landforsvar for økt tilstedeværelse og kampkraft i nord. Arbeidet som har vært gjort har vært faglig forankret og gjennomført meget godt av Forsvaret og forsvarssjefen med brigadier Arild Brandvik i spissen. President, det har vært interessant å se det politiske arbeidet som har foregått frem til i dag. Jeg er glad for at vi har fått på plass et bredt forlik i Stortinget, som danner grunnlaget for en trygg gjennomføring til forsvarspolitikken vi har vært enige om. Men Senterpartiet har i dette arbeidet satt seg selv helt på sidelinja til norsk forsvarspolitikk. Når man står utenfor ansvarlige forlik, så har man også mer å love velgerne, for det får ingen konsekvenser for faktisk politikk. Når Stortinget klarer å danne et bredt flertall for forsvarspolitikken, er det forunderlig at Senterpartiet, som har som mål å være et ansvarlig forsvarsparti, faktisk ikke føler på ansvaret for å komme frem til et kompromiss. Senterpartiet finansierer sine lovnader med kutt i barnevernet og luftige forslag i sitt alternative budsjett, som ikke innehar realisme. Det er ingen grunn, president, til å stole på at Senterpartiet faktisk kan finansiere sine løfter. President, en av de tingene Gjørv-kommisjonen var veldig tydelig på, var at antiterrorkapasiteten måtte forsterkes. Når mennesker teller, må vi faktisk ha den rette kapasiteten på rett sted til rett tid. Når regjeringen og Forsvaret ønsket å prioritere helikoptere til Rygge, var det her nettopp for å bygge opp et spesialstyrkemiljø med tyngde. Spesialstyrkene er i de fleste oppdrag helt avhengig til å ha en løftekapasitet som helikoptere representerer. Og jeg merker meg, president, at Senterpartiet har ingen plan, ingen ønske, ingen visjoner for den skarpeste delen til vårt forsvar, nemlig spesialstyrkene. Det er urovekkende all den tid vi vet hvilket ansvar og oppgaver de har å løse for vår alles sikkerhet. President, dette arbeidet har bekreftet flere grunnleggende svakheter ved dagens hær. Styrkene har ikke den reaksjonsevne, kampkraft, mobilitet som er nødvendig. Det er alvorlige begrensninger ved landmaktens evne til å løse sitt oppdrag, og slik kan det ikke fortsette. Derfor så gjør vi noe med det. Et bredt flertall i Stortinget sikrer at vi får en hær som skal være klar til strid i løpet av kort tid. Norge får en hær som skal trene mer, og som får bedre utstyr. Dette er en god dag for Norges landforsvar. Takk for meg, president.